Jan Fredrik, og jeg er leid inn i dag som Camillas spesial designer, hatt det på sist, stylist. Og i dag skal vi gjøre noe som heter The Arc Look. Så nå må dere begynne å følge nøye med. Det jeg har gjort med Camilla nå, det er at jeg har stått i dusjen og dusjet henne. Og det synes hun var veldig trivelig. Så jeg glattet håret ut med en slik en restetang, som det heter så fint. Og nå skal vi da gjøre så hun kan bli fin og flong og fjott og alt som finnes på vide jorda til hun kan gå på konsert. Ja? Gjør du klar? Ja. Da skal jeg bare ha, jeg har en strikk. Strikk, slik du får kjøpt. Faktisk, du får kjøpt dem på Kiwi også, men jeg anbefaler å kjøpe fra hennes og Maurits. Det gjør de best. For da de er så stramme i strikken, det skjønner du. Ja, da bare begynner jeg med å samle det litt slik over her, ja. På en måte bare dra det slik over. Og så lurte jeg på om du hadde spenner, Camilla. Har du det? Har du det spennende? Da må jeg gå og hente. Ja, da bare får dere vente her en stund, så blir det en liten pause. Ja, da har vi fått tak i spenner. Så da blir det ordnings. Skal vi se. Jeg er ikke helt proff på dette med spenner enda, ja. Men hvor var det vi var? Vi dro dette over slik. Prøvde i hvert fall å få det til. Skal vi se. Vi bare tvinner denne bordet her. Kommer til å bli så fin, Camilla? Gleder deg til å se resultatet? Ja. Ja, det er bra. Liten durt her. Kan vi se. Dette har jeg satt på før, da. Så er det ikke slik. Jeg er blodfan av han, Jan Thomas, jeg vet du. Så er på dette happy day. Oh, happy day. Ser du det? Han pleier å gjøre det slik, men jeg er ikke helt inni det enda, ja. Skal vi se. Men Camilla har jo brukt meg mange ganger, men nå er det første gang dere får se meg på bloggen. Og det synes jeg er veldig artig da. At jeg også kan komme frem i rampelyset, som de sier. Han pleier vel å si det da, sa bloggerne. Ja. Så hvis det er noe, så er det bare å kontakte meg på janfredrik.hot.com.no. Det er på en måte en privat mail, da. Du får si frem det lugger og gjør vondt, da, Camilla. Ja. Ja, se det. Har vi en flott, liten, fin junk her, og så bare drar jeg det over slik, jeg. Så det blir pent. Så bare fjerner jeg den, da. Her. Det er veldig flink modell, da, Camilla. Sitter stille og gjør det du skal, du. Bare lifter vi litt, da, så det blir litt luft, vet du. Det er viktig med luft for håret. Skal vi se, da. Hva tenkte jeg, da? Det dere gjør da, er å prøve å få med så lite hår som mulig egentlig av dette som henger her, for det synes jeg er ganske fint. Prøver å få med så mye av det da, få det til å bli en trend igjen, jeg. Og en ting dere ikke vet er at jeg egentlig er fra Oslo, men jeg snakker med dialekt, for da er jeg mer i designhumør. Dette kaller jeg for Design the Arc versjon 1. Skal vi se hvor fornøyd Camilla kommer til å bli med dem. Ja, vis deg litt fra siden, det blir fint. Og så andre siden. Og der ligger i fokus da. Men vi er ferdig, skjønner du. Og en slikken, er det veldig få som har, fordi Camilla, hun har klart å skaffe seg dette på eBay, som det heter, og hun har bestilt dette fra Thailand. For der er hun ganske flinke på dette med perler, skjønner du. Så bare, nei, denne dotten, den ble litt for spennstig, den egentlig. Skal vi se, prøve å fokusere på å få fram mye av øra og gjeda. For det synes jeg er så fint. Nå har datt denne toppen ned, at skal vi prøve å få festen med spenner. Nei, faen, det ble feil. Her kan man legge på litt sånn musikk og slik, vet du. Det blir spennende å se på.
for dem som måtte like det. Ser Camilla på klokka og tenker, faen, nå får jeg dårlig tid. Nei. Bjørten der, hun sa jeg måtte ikke gjøre. Der sitter han. Ja. Dette var fint, men jeg er ikke ferdig, jeg vet det. Det er masse jeg... Dette er look 1. Merk dere det, så kommer det look 2 akkurat nå, om ja, et sekund. Ja, det blir veldig fint. Ha det bra! Hvordan kom det? Hvorfor? Ikke stopp deg. Jeg må få redigere. Okay, ja. Jeg har redigeren i stedet. Er det noe mer du sikker, eller? For da kan jeg hente det som helst. Hallo, jeg dabber! Er det, har du noe med det? Noe morsomt? Jeg har masse... Du kommer til å se noe mer. Vi bare tar det. Vi strikker. Ja, vi strikker. You want some food? Food? This is the ARK food. Fikk det noe? Ja, det var det nok. Det er bare til å gjøre sånn hårgreier. Ja, ja. Skal jeg kanskje bare rette det ut først? Den har vært på hele tiden. Oi, takk. Hei! Svar ikke hva man ikke vil. Nå avbryter du kjempeviktig video. Sorry. Maren og jeg har fått i seg litt for mye vin med det. Det ordner seg, det jo. Så skal vi se. Maren, nå får du sette deg der. Camilla, kan jeg bare låne PC-en din for å sjekke en adresse? Ja! I go back, I go forth, I go down. Hva er det du vet? Utrolig bra for konsert, ja.